Hvem er best på sex av Sara Ystanes og Benjamin Silseth? Jeg. Eller jeg. Mitt navn er Jonas Lerg Fredriksen, og jeg er 4. etasjes sexolog. Og dette er min konkurranse for å finne ut hvem av mine gjester som har mest kunnskap om den seksuelle verden. Ja. Ifølge meg. Ifølge deg. Ifølge meg. Seksolog er en ubeskyttet artikkel. Det var sånn det hele startet. Men jeg skulle være forsiktig med å si det i dag, for i dag har vi jo en faktisk psykolog her. Ja, hei. Er seksolog en ubeskyttet artikkel? Ja, hvem som helst kan kalle seg seksolog. Men ikke si det til Tuva Fellmann. Jeg gikk jo til en seksolog som 18-åring, og han var også psykiater, og har nå mistet legelisensen sin. Fordi han får løsloppen på å skrive ut medikamenter, og han ga meg Viagra på resept. Som 18-åring? Ja. Det er ganske ballsy. Jeg hadde superduper prestasjonsangst. Klarte ikke for benneren uansett. Sara, du er medmenneske, venn og alvorlig nyhetsperson. Alvorlig nyhetsperson, det kan diskuteres, men jeg føler jo at jeg har, bare med tittelen min, så har den en viss tyngde, på en måte. Ja. Programleder i NRK Nyheter. Sjekk oss ut. Som vi har gjort i flere andre episoder, skal vi nå gjette topp 10 mest brukte søkeord. Nå skal vi gjøre det med trendsetterne av trendsettere. Amerika. Ok, yes. Jeg tenker gangbang. Gangbang er ikke der. Fader! Nå har jeg Gangnam Style på hjernen, bare at med gangbang style. Gangbang style! Ja. Anal. Anal er nummer 8. Er det så langt nede? Yep. Nå holdt jeg på å si incest, og det mente jeg ikke å si, men sånn mother-son relationship-ting. Det er en incest-orientert ting på toppen også. Jeg tror jeg har den, hvis det er min tur nå. Ja. For det er jo stepmom. Er den ikke der? Det er ikke stepmom, men det er step noe. Benjamin, vil du gjette hva? Stepdaughter? Stepsister! Ja, det er det! Byttet du nettopp? Det er noen som har søkt på den kategorien. Det er noen store igjen, altså. Jeg tenker threesome. Yes! Lesbien. Hæ? Hva faen? Latino. Hentai! Oi, faen, det er sant! Jeg går for hentai! Hentai er dessverre ikke der. Jeg gikk litt på Compilation, Teen MILF, 18 og Cream Pie. Ok, noen av de kunne vi jo tatt av. Og her er det jo gøy med sånne lister og mix og matche. Kanskje Stepsister Cream Pie, ikke sant? Kanskje det blir noe gøy, så her er det mange muligheter. Jeg har lagd en liten bildekollasj til dere. Vi skal da innom et yrke, eller en yrkesgruppe. Og så skal dere gjette hvilke to som er ekte, og hvilke to som er porno. Vi starter med lærere. Her er det to ekte lærere og to pornofolk. Okay. Ok. Jeg går for magefølelsen når jeg har bestemt meg. Man har ikke så stramme skjorteermer som lærer. Og den andre, hvordan? Asian. Artig, fordi jeg sier at han der er porr, ser litt ut som en sånn der home-video-ish-greie. Og så tror jeg at hun... Jeg må jo bare si for morges skyld, fordi det der er jo en veldig kjent Instagram-modell som heter Pietro Boselli. Jeg følger han selv. Benjamin hadde nemlig helt riktig. Nei, men! Helsesektoren. Oi, de to nederste føler jeg er porr. Jeg tenkte først, det der må være porno. Jeg tror kanskje det er for åpenbart. Det er porno, og han er porno. Mm. Ok, de to nederste er porno. Tader! Det som er ubehagelig for meg med å lage denne serien er at jeg gjør det jo på jobb. Du ser porno på jobb. Og jeg sitter og ser masse porno, og jeg prøver å, etter mye søking etter female nurse, female doctor på Pornhub, så fant jeg denne hvor de i hvert fall hadde på seg ekte legeklær. Ja. Massasjeterapeut! Nå skal jeg si en ting som jeg skammer over, men dette her er min preferred sjanger de gangene jeg ser på. Her føler jeg meg som en ekspert. Ok. Jeg tror nederst til høyre, det må være porno. Jeg er veldig usikker på den siste. Jeg tror det er nederst til venstre. Blond jente, veldig pen. Vi er enige på en. Yeah. Den her. Den har du sett! Så ser jeg noe som ser veldig ut som et... Ja, og et kamerastativ bak der. Jeg tenkte på det, fader. Da går jeg for den. Hun asiatiske som ble massert øverst. Hun er fast gjest, for å si det sånn, i en massasje-ASMR-kanal på YouTube. Ja, men... Så det betyr... At du fikk poenget, Benjamin! Nå skal vi inn og forhåpentligvis hjelpe noen folk. Er du bekymret på vei inn i dette segmentet, i og med at vi har en utdannet og trent psykolog her? Litt, men
Jeg har også trua på meg selv. Ja. Her er det en person som ikke blir kåt på samboeren lenger. Hun har vært sammen med samboeren sin i 4 år og lurer på hva hun skal gjøre. Prøv å finne litt ut av hva det handler om. Man har jo av og til litt sånn perioder hvor man ikke er så kåt på den man er sammen med. Jeg bor jo med en fyr selv, og det er jo ikke alltid jeg har lyst til å ligge. Så jeg lurer jo litt på hvor lenge det har vært. Da. Hvis det har vært veldig lenge, så tror jeg man burde kanskje snakke om det. Finne litt ut av hva det handler om. Det er jo mye man kan gjøre for å tenne på hverandre igjen. Da. Man har jo litt sånn kinks og ting man kan prøve ut. Snakk om det er jo tips som går igjen veldig i dette segmentet av hvem er best på sex. Og det er jo på en måte alltid riktig. Jeg har jo lyst til å si snakk om det. Men en kjempegod idé er jo å bare gå helt, helt ut av det man normalt pleier å gjøre. For eksempel spice det opp med noe rollespill, for eksempel. Ja. Og gjøre det selv om begge to synes at det er dritkleint, men bare det å liksom gjøre en aktiv handling kan jo gjøre alt litt mer spennende. Og så tenker jeg bare sånn, prøv å gå tilbake og huske på det aller første, hvorfor man var så jævlig kåt i starten. Og så tror jeg også at det kan være viktig å liksom erkjenne det at av og til så dør forholdet ut. Og da må man finne ut av det også, for det er kjedelig å gå i et år og kaste bort det på noen man ikke har lyst til å være med. Det er veldig vanskelig også å ikke vite mer om situasjonen deres enn det her. Det kan jo hende at han er vanskelig, liksom. Men hvis han ikke er vanskelig og egentlig er veldig fremvolent, så hadde jeg sagt det som bare stikk en finger i ræva på han, liksom. Fordi da kommer det til å faktisk gå for den. Det er i hvert fall min erfaring. Jeg synes du var så fine begge to der. Så er det lov å bare gi et poeng til hver her? Ja, det er det, fordi det er min konkurranse. Mann 27 sliter med å komme, får ereksjon, men det stopper der. What to do? Jeg føler at dette her er akkurat deg som 18-åring, på en måte. Jeg fikk jo ikke ereksjon. Men fortsatt at det kan være mye av det samme der, fordi med en gang han får ereksjon, så tenker han sånn, nå må jeg komme. Jeg tenker trening, trening, trening. Og hvis du er mengdetrening, ass. Han skal bare knulle mye. Da tenker jeg prøve å kjenne litt igjen på den følelsen som han får når han faktisk kommer. Når han ser på porno eller runker hjemme alene. Og prøve å kjenne litt på den følelsen og hvor den kommer fra, og huke tak i den, og huske tilbake til den når man har sex, og nyter det. Og så tror jeg også det kan være lurt å bare ta en legesjekk, da, hvis det er snakk om komming generelt. Fordi noen har jo faktisk medisinske problemer når det kommer til dette. Altså, det er tung kompetanse her. Tung kompetanse. Men Sara, du er så flink du også. Hva gjør man om man har for trang forhud? Jeg vet om en fyr som hadde for trang forhud, sånn medisinsk, og måtte til legen, hvor det ble gjort en operasjon, hvor de fjernet forhuden. Og nå lever han. Omskjært han, ja. Altså, voksen, fordi, altså, klinisk omskjæring. Og det... Så et setningstipset ditt er? Klinisk omskjæring. Jeg tenker at det kommer an på hvor trang den er, men det man kan gjøre er å tøye gradvis tilbake, og hvis det er for stramt, så kan man snitte opp uten å måtte omskjære helt, og så sy sammen. Oi, oi! Med helse hos legen, da. Helse hos legen, ikke saks og nål og tråd. Et setningen jeg var ute etter her var dra til legen. Det er en fyr som har sendt meg DM, liksom. Svaret til han er dra til legen. Jeg gir det til Sara nå, fordi hun var rettere til det. Men vinneren er Benjamin Silseth! Takk. En verdig vinner. Sjekk ut Benjamin sin podcast. Bårli og Benjamin går til terapi. Og sjekk ut Sara på NRK Nyheter, YouTube-kanalen altså. Skriv i kommentarfeltet hvor trang forhuden din er. Yippie!